Vi lever i samfunn fordi vi trenger hverandre. Mennesker trenger mennesker. Det kan være slitsomt å forholde seg til andre, spesielt de du er uenig med. Men i et fredelig samfunn med like rettigheter må vi orke å høre på hverandre og prøve å forstå hverandre. Og kanskje det er lettere å forstå hvis vi fokuserer på det vi har til felles, fremfor det som er ulikt. Lete etter det vi er enige i stedet for det vi er uenige i. Kanskje, hvis vi tror på det beste i andre mennesker, så er det akkurat det de vil vise oss.